It's not a game, it's a rich thing. På vei hjem med alle babyene I esken her, så jeg litt sånn redd for om jeg egentlig ikke kan gjennomføre skyten med de klærne her på søndag, som denne uka, fordi målet såpass feil på trykket. Det blir gærent hvis jeg presenterer et produkt på nettsida som ikke stemmer overens med det du får tilsendt hjem I posten. Eller så kan det hende at jeg klarer på en eller annen måte å skjule de ekstra centimeterne, at ikke det synes så godt. Det skal jo være ut til, ja, hva blir det? Cirka sånn da. Ekstra, det var ikke så lett å se kanskje. Eller går det kanskje? Kanskje det ikke så ille å gjøre shooten sånn. Jeg har ikke råd til å ikke gjøre shooten på søndag, skjønner du. Det ganske fett da. Og nå det jo til en sånn litt sånn pen bukse. Så det jo kanskje mer ment som en litt sånn street style til jeans eller svarte bukser, på en måte. Det ble ganske kult da. For det vel kulere å ha en t-skjorte med et foto fra en fotograf enn når du har kjøpt I en fast fashion butikk. Jeg har vurdert noe som jeg lurer på om, jeg vet ikke om det teit, eller om det innenfor. Før jeg trykte opp klærne, så fikk jeg for meg at jeg skulle lage sånne egne lapper, som det sånn personlig sånn, hilsen på til de som har bestilt. Så tror jeg tørte å skrive sånn 20 av det eller noe sånt nå, så tenkte jeg, du vet jo ikke om du kommer til å selge noe, ja, så kanskje du skal roe det ned. Men så vet jeg ikke om det her liksom barneskolenivå, eller om det ålreit. Så det... Hva tenker du? Syns du det teit? At du skal ha... At jeg skal sende med sånne lapper? Sånn, ja, med klærne? Ja, sånn, tusen takk for at du bestilte sånn... Nei, jeg synes det kjempehyggelig. Det hyggelig liksom? At ja, ikke det teit? Nei, gjør det. Jeg synes det kjempekoselig. Det jo litt ekstra spesielt når det på en måte, når alt så nært og det en person som gjør det, I stedet for når det et svært motehus, så det jo litt ålreit. Greit, kanskje da, kanskje det skjer. Jeg tror jeg kommer til å gjennomføre shooten. Nå har jeg hatt flere runder med de jeg bor med, om hvor jeg har gått fra nei da, vi bare kjører shoot, til jeg kan jo ikke ha shoot. Til, ja, men jeg har jo ikke råd, jeg har jo ikke tid, alt boka, modellen boka, studiet boka, jeg har planlagt, alt planlagt. Det såpass få centimeter som skal endres, at de som bestiller det, vil ikke se så mye forskjell. Det vil bare se bedre ut når dere åpner det. Det gøy, ass, å se. Jeg synes at det gjør seg. Det gøy å prøve noe nytt og lære masse nytt. Hvis du har lyst til å kjøpe et plagg, men usikker på størrelsen og kanskje fargen, så kan du bare skrive til meg på DM hvis du bor I Oslo. Så kan vi sikkert bare møtes, så kan jeg ta med meg klærne. Men jeg skal også prøve å legge ut på alle bilder jeg tar, prøve å legge ut hvilke størrelser modellene eller jeg har på meg. Fordi jeg kan bruke, nå har jeg på meg large liksom, og den egentlig kjempelang, men jeg har bare ordnet den litt. Jeg passer alle størrelsene, small, medium og large, men medium og large må jeg bare style litt mer. Ok. It's not a game, it's a rich thing.